Ja, så är vi här i vackra Fanafjorden igen. Nu har vi gått i livd helt för vind. Det var inte så mycket vind, men lite vind. Så nu ligger vi här på sydvästsidan utav Stannaholmen. Ser in över mot Malkeviken. Och så har vi träckt ett garn. Och det var ju kämpegrej. Det var en kämpegrej, en svär säg nere här. Den var skikkelig bra size på, 5-6 kilo tanker jeg. Og så er det da en del makreller nedi her. Hysa var der, og de makreller de var gedigens svære. Og en stakkars krabbe som roter seg inn her. Ja, nå skal vi greie det opp og se. Ja, da har vi fått ut av fangsten på det første garnet. Det var nok en kjempesvær makrell. Jeg tror aldri jeg har sett så stor makrell før. Den her er gedigen også. Se i forhold til foten min. Og det der størrelse 44 i sjøstøvel. Alvorlig svær. Og skikkelig. Skikkelig tung. Den var stor. Det var tre sånne svære og en som var litt grann i mine. Og en flyndre, og en svær hestemakrell. Jeg har heller aldri fått så stor hestemakrell, tror jeg. Den er jo omtrent like, ja, like stor som de der makrell. Og så var det da en fin hysa. Og så en liten lyr. Eller en småsei, kanskje. Ja, nå pinner jeg litt usikker, han lignet noe. Og der så en skikkelig svær sei, da. Den var jo kjempefin. Det var dagens fangst i det garnet. Ja, det var da ferdig sløyet fangst. Se den seien hvor stor han er. Han er like stor som hele den kassen, og den er svær, en lang kasse. Makrell, han er 40 cm lang. Og denne seien, den er 90 cm lang, så det er store. Og hysen er nå ikke så svær, men han er rundt en halv meter. Så her er masse god middag, folkens. Nå skal vi hen og trekke et sillegarn, så skal vi se om det er noe hjelp i. Det har vi nå inne i fjorden her. Ja, så var det sillegarnet. Det ser ut som det er rikelig med sill i, ja. Se her, folkens. Masse flott sill her, du. Å, Gud hjelper meg. Se her. Oi, oi, oi. Ja, det var ikke verst. Så der er stor, fin sill i. Og der kom en fin lyr, faktisk. Ja, ja. For masse i disse sillegarnene. Tang og... Men se den sillen. Fantastisk sill. Og stor makrell. Stor makrell. Her kommer kvitting nå. Trekker med en neve og filmer med en. Her var enda en stor, fin lyr. Og det er en lyr. Det fanger alt mulig, sånn sillegarn. Ja, det er for noe. En liten torsk. Nei, jeg tror vi må bruke begge nevene. Ja, da var sillegarnet kommet ombord. Det var mye flott fisk i det garnet der også. Det viser seg det at det er ikke bare sill som går i de der sillegarnene. De henger litt inne med lippen i de andre fiskene, så går de i. Men sill er jo formidabel stor. Det er jo en svær, store siller. Alvorlig store. Så nå har vi en liten økt å gjøre her med å få garnet rent. Men sånn er det nå å være fisker. Her har vi en til lyr. Flott fisk. Det er god steikefisk alt dette her. Og sel, hørt den skal vi gjøre mye godt med. Vel, vi får snakkes når vi er ferdig med dette her. Ja. Det var dagens fangst på sillegarnet.
Her er lyr, hvitting, torsk, sei, berggylt. De der små der vet jeg ikke hva er for noe. Og så var det da makrell. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 makreller på et sildegarn. Og så var det da temmelig masse sild. Her er mye sild, og den er stor og fin. Flott sild. Det var dagens fangst, altså på et sildegarn. Og så var det da fjordgarnet, det ga altså da dette. Det var sei, det var hyse, det var stor makrell med fantastisk rogni. Store makreller. Og det var også en liten sei, og så var det en stor sei der. Den var jo svær. Og så en kjempestor hestemakrell. Den var kjempesvær. Den bruker ikke jeg. Men det var mye flott middag her i dag, folkens. Litt jobb med å greie garnet og få tingene på plass etterpå. Men det jo, hører jo med fiske her. Og i tillegg så kan jeg jo ligge her. Her bak Stenaholmen, og så koser meg og nyter det, for her ligger jeg i livd. Så da bare knytter vi båten fast i en grangrein, og så kan vi sitte her og kose oss og nyte hele greien. Om det går et par timer, ja, det er jo ingenting. Er du pensjonist, så er du pensjonist. Og da er det bare å kose seg. Hei og hå, folkens. Ja, det var ikke noe. Ja, ja, de er her i dag også. Men da er vi for så vidt ferdig med all sløyingen. Sill og masse fisk. Så dette blir bra greier. Vi får gå hjem og lage middag, dere. Da sier vi takk for oss. Nå er ikke det mer til dere. Dere har fått mengder av slo og småfisk. Ja, nå skal vi kjøre hjem i ganske bra kuling her.